Er det denne veien, Henrik? Ja, du skal huske ut noe. Der, ned med hodet. Ned med hodet. Hallo, dette er scary. Da. Nei, dette, nå er det under en bil. Vent da, nå er det Hva ser du under der? OK. Vent da. Sånn. Okay. Skru løs den der blå bolten under her. Ja. Hvem av de? Det er en det er lokk på, og så er det en som er sånn den. Åpen. Den? Den skal du skru opp som en brusflaske. Får jeg masse olje på meg, da? Skru den opp! Du må skru den helt opp! Det skru den der! Ja, skru den opp, da! Skru den helt opp. Skru den opp. Skru den opp. Nei, nei, nei! Asje! Asje! Er det farlig? Nei! Jeg blir livrød! Faen, det renner under her. Det renner under her. Faen, hva er det du skru? Linje, hva er det du skrudde ut? Jeg vet ikke, men er det farlig? Hæ? Jeg fikk det på meg. Er det farlig? Henning, du må komme unna. Å, herregud! Hæ? Brenner det? Det brenner. Nei, jeg fikk Henning! Jeg fikk det på henne, jeg Henning! Også. Sikre bilen, gutta! Sikre. Nei! Helvete, faen!